Han mente at det kun var nasjonal samling som kunne redde landet ut av den desperate situasjonen som partipolitikeren hadde ført folk opp i. Det han derimot klarte å bli, var en landssviker. Å gjøre navnet sitt til et skjellsord. Quisling ble dømt for landssvik og dømt til døden. Dette fant sted i rettoppgjøret etter den andre verdenskrig. Han ble skutt på Akershus festning 24. oktober 1945.